Jomar! Nei, Sindre! Jomar, Sindre! De drepte hverandre! Damn! Helt øverst. Der vi var. Men hva? Hva er det jeg står på? De har en white roll. Hva er det jeg står på? De har en white roll. Ser du på meg? Ja, jeg ser på deg, men jeg vet ikke noe du står på. Og du kan ikke hoppe. Hvordan dette gjorde du det? Jeg har vært sett på kameraet mitt. Drona di, sa jeg det ut som? Ja, drona. Hvor er drona di igjen? Jeg vil gjerne se hvor du har tatt den sølma drona di igjen. Jeg vil se hva den står på. Jo, vet du, jeg ser den her. Eller, er du, hvis jeg ser på drona... Hvis jeg ser på kameraet ditt, Jomar. Jeg ser på kameraet ditt, Jomar. Ja. Er du her? Ja, det var der borte. Jeg skal se hva... Hva? Den er der! Det står på ingenting! Vent her nå! Siden du står under der! Jeg står under der! Jeg prøvde å lande opp på skiltet. Jeg står for ingenting. I'm gonna clip. Åja, nå er det. Hva faen? Jeg skal jo selv bare skyte på meg. Gjør du? Don't worry. I soon get you in my sight. Og det var så clean nå, det er verste. Det var så jækla clean. Jeg vil ikke ned. Jeg trenger det. Jeg liker bare går sånn vekk etterpå. You're the one in the corner! Ok. He got so far! He just got blasted back! They... No! That's enough! You don't need to be here anymore. Goddammit, I never can find the stairs! If you find me, you find the stairs. I have a feeling you say that about absolutely everything. Yeah, like on every map, he's like, "Where's the fucking stairs?" But I never find the stairs at any map. I find them so difficult. Well, except for me. He's at his house. Where's the fucking stairs? Wait, kill Ash. There's someone right there. How you not dead? Don't challenge me. You can't challenge me. Fuck sake. Oh god. No. Well, it didn't take a time before you got killed though. Don't worry, I got this. Never mind, I don't got this. Just went down back and go right. I got this! The last one is on your... Yeah, yeah, it's fine there. Shit, no! Wait, to see no, she's on the right. Right. She's on the right. I have to come down! Damn. Damn! That's a 4K. Jeg har ikke gjort det, så jeg kan egentlig ikke si noe på det, men...
Åh, jeg løper ut. Ok. Det er bra. Se på det klær, det litt random. Donk. Ohlala, teeny weeny string bikini. This is your life.